En utav 50. Fem boys. Mitt på sight. Han heter 50. Hello, kämpa upp en. Planter. Short, short. Short och sight. Han kan dra ta löpt av. Han löpte igenom kitchen. Nice! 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 Ace, jo! En på, i hvert fall. Jeg døpa. Nice, bra. Shoot. Short, short, short. Short, short, short. Short, to short, to short. Planta på pal, apps. En på side. Stopp. Kan du holde derfra? Det som planta. Bra, Niklas! Det er ikke bare, bare det. Bare to og har DK, jeg. Det er bra, da. Oi! B, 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 B. To monster. Begge to monster. Nice. Bra. Nice. Destinaden EU. Nice. En igjen. Nei! Oi, det er jeg som har kit. Give kit. Ha det trust factor ditt om å... Han drepte jo infog i maten. Sight. Sight er klart. Minus 58 fra master. Minus 58. Han kommer da. Nice! Han blir... Han blir ja. You're good? Jeg tar 42. Bommer ned. Nei. Siste må... Tildo. Nice. Close bonus. Det er vanskelig med å prøve, jeg kan prøve å hjelpe den. Bra, Ole. Takk. En til nå. En boost på den her. En party bak, en party. Og nå. Der party bak. Nei, han er på. Party. Nei, vi kan ikke tenke deg, boys. Bare ha det gøy. Nei, boost. Det stod to der. Niklas, jeg busser deg. Kom her. Backpackers! Ikke sant? Ja. Så nå vet vi den om deg. Jeg prøver å se på party. Bra. En til, en til, en til, en til, en til. Sitt av 10 opp, eller? Åh! Gøy, gøy, gøy! På sight, midt på sight, low, siste. Siden setter nå. Ramp. Nice, Robert! Jævlig bra! Good boy. Robert? Hvis Robert liksom holder ramp, så bare holder du palace litt. Du bare gjør sånn. Flere med, flere med, flere med. En til. Dø.
En på ramp. Tre i hvert fall da. En i playground. Alle der, alle der, alle der. Nei, det to. En lang død. Close truck. Bare, jeg passer på Ole, hvis du ikke. No! Die, faggot! Kom opp igjen, stairs. Det er folk på short. Sandwich, sandwich, Molo. Sandwich clear. En sete, en sete. Sete fortsatt. En sete. Stairs, tror jeg. Stairs clear. En jungel. En sete. Ja. Har du smoke? Har du noen flash? Jeg har flash. Flasher du jungel? Nei, jeg har ikke spurt på sete. Jeg kan flashe jungel, ja. Ja. Ja, hva dårlig flasher igjen da. Ja vel. Nice. Sette. Jeg har en smoke, men jeg vet ikke om jeg får heve inn ordentlig herfra. Bra, Thomas. Ja, okay. Thomas. Jeg vet ikke om den smoker bra, ja. Men, Oi, Thomas. Thomas. Jævla bra. Jævla bra flashing av Thomas. Kobe Crunchy. Nice. Nice. Er det en decoy? Ja, han står inne i smoken! Med bench! Hvor er han? Er du ute, eller? Jeg vet, faen. Inne i smoken. Opp på benken. Hvor stod han vis på det? Faen var det her for deg? Oh my god. Det er ikke ordentlig. Ja, ok. Så det vi gjør nå er at... Ja, den er den der boys detection, vet du. Øy, så... Oh man! So we back in the mine gun! Nice. Nice. Kan dere holde setet? Ja. Jeg ser setet. I am blending the bomb. Oi, oh, det er en jungle. Hva er det, Ole? Kommer en jungle. Ja. Så du det, Ole? Ja. Megaflash. En topp midt bak boksen. Hørte folk back alley. Siste tror jeg er Tetris eller noe sånt. Han var Tetris 42. Nice, Ole! Fy faen! Åh, fy faen så bra, Ole. Ja, kom med B, kom med B, kom med Nice! Nice, det er sånn fast. Jævla takk.
Uff, oh man. Kommer en sån nade här igen. Dead. Det var det. Last dead. God må spurte opp lang. Kom igjen, 20 sekunder. Bank mål da. En lang. Ja, vent, han, jævlig bra. Kom igjen, bare platt, sånn at han var. En til. En boys, dere kan holde den. Snøy! Boys, jævlig bra. Jævlig bra, 2-3. Folk lever den i hvert fall. Nice, bomba ting. En til. Igjen! Short. Ja, jeg titter short. Jeg tror du kan åpne. Nice. Nei, til. Nice! Flash. Nei, det er ikke. Nice! Nice. Coming. Hello. Tetris. Plukka bomba, tror jeg. Nice, det er nice. Jeg kan flashe hvis du vil, Ole. Jeg bare flasher det, bare sånn for å gjøre det. Nice, shit. Du. Ticket. Bare hagle. Hvorfor jeg bare hagle, da? Som går long, toilet, connector B. Nei. Det har ikke skjedd før. Oh my god! Ja, bra. Herregud! Rett til høyre. I'm with you. Tame the sound. Highway to the danger zone. Kanskje bare pike? Ja. Hørte steppinga? Ja, slapp den, altså. Nå er vi. Nice. Gå inn i målet, da. Jeg smaker av.
Under the stairs, under the stairs. Jungeln av det. Jag ser det. Backa ner, backa ner. Bra. Thomas bare smø.